Unnskyld, du kunne ikke si meg veien til Tverdøya? Hva mener du går til Tverdøya? Og da skal du kjøre. Se hva skal jeg ha. Kanskje jeg skal ta en liten fri? Liten, sier du? Det lønner seg ikke. Taler 2 kroner ekstra for det dobbelt så mye nesten. Dobbelt så mye? Tror du jeg orker den store da? Du har vel alltid noen andre deler på en fri med? Ja, men da tar jeg en stor kofri. Men tar du til høyre det, ser du? Da har du til høyre, for da kommer du over gamlebroa. Og da skal du ta første til venstre. Og da kommer du over den gamle broa til Hisøya. Du vet hva? Du er utrolig heldig. Vi reiser rundt og kårer årets veiviser. Og det er 10 000 kroner i første premie. Vi kommer fra Bærum. Ja vel, da har du vel kjørt 27 mil da, fra Blærum. Kaller dere Bærum for det? Ja, det skal jeg si dere. Vi har mange kallenavn på mange ting, vi forstår det. For eksempel så kaller vi både de som kommer fra Mosambik, Senegal, Rwanda-området og hele Afrika der, for svettinger. Nei. Jo da. Sveger på det. Klarer dere, vi ikke tror det. 4 veier til Froland. 4! Nei, jenter. Det er bra det. Vi tar kontakt angående konkurransen. Nå kan du ta denne her imens. Vi ringer deg, du bør ikke ringe oss. Si det, Benedikte! Ja, du mener det. Men kan ikke du ta den turen i puta vår i morgen kveld, så kan du se om vi er så bleite som ryktene sier? Ja, passer det. Ta med deg noe å drikke. En god vin, eller sånn. En god vin og noe spesiell vin da, kanskje, eller? Benedikte! Nei, bare ta noe du liker. Benedikte, kom igjen da. Jeg har fått tatt dårlig vin. Nei, takk det. En av de er helt godt en snabber. Den er vanvittig snabber. Ha det bra da. Ja. Nei, forklart deg for en tyst tøst en gang. Ja, vi ble lært. Ha det! Ha det bra! Ja. Tror du alle bærumsfolk er bærumsfolk? Det er helt sikkert det er det ikke, Vidar. Ikke nødvendigvis, nei. Det er en av våre største menneskelige svakere, det vet du. Sett alle mennesker i en boss. Også Benedikta, du vet kanskje ikke for seg, men det finnes faktisk veldig tørrvin og vanlig godvin. Fikk du kjøpt god vin? God vin, Vidar. Du vet, det er så mangt. Ta denne hvite vinen, for eksempel. Som i virkeligheten ikke er hvit, som mange tror, men helt gjennomsiktig. Hvorfor heter det da hvitvin allikevel, spør mange seg da. Fordi rødvin på en måte... Kasse, gutter! Skal du hjemme og drikke vin og se på kulturrapportøren og lese dikter? Og det er vel ikke lenge før dere homser åt en grei? Nei, Peder er fra Forland. Vi har faktisk invitert på fest til noen venner av oss ifra Bærum. Ha! Venner vi kan gråte og le sammen med. Venner for livet. Venner som ingen er så god som du da. Og vinden ifra høyre snart skal snø. Pluss at kom over... Jan Tore! Herre jemen i! Ja, lykke til da! Hvilke katter som du roter! Vanvittig rot! Det er Vidar. Den sangen må jo være skrevet i narkoruset. Garantert hør på de tonevariasjonene. Hvis han hadde ikke skrevet narkorus, hadde det blitt helt jevnt, ikke sant? Ja, da, ikke sant, bare. 10 000 tommer, 10 000 tommer, 10 000 tommer, 10 000 tommer, 10 000 tommer. Hei! Så fint at du kom! God vin! Oh, ja, vin, ja. Du kan bare ta og sette den på bordet der borte. Med alt annet der borte? Ja, bare sette den der. Ja, da sier dere, den står så mye som rører den gode vinen til en torveske. Rønnhjulet var topt i dag, så ikke mora deres kjenner igjen. Ikke rør den der. Nei, jeg mener at alle mennesker er kunstnere. Alle har en kreativ kraft i seg. Det er bare det at du må finne tilbake til den kraften. Ja. Du er kunstner, du også, Antoine. Ja. Ja, du er like kreativ som jeg er, du. Ja, nå sier jeg da.
Så det er som fant på det med blandings av ketchup og sennep for å ta på amfingen, for eksempel. Han begynte han varser en gang. Jeg bare blandet det sammen. Jeg satt der, så rører jeg sammen. Ikke det som din gameskud, du skulle ha. Det var helt mulig, det er jo fersk basilik med meg. Mornings, mornings! Oi, det er litt veiviser, ja. Er det innover? Hei, faen. Du, vi har snakket litt enn oss imellom. Skulle vi få velge én vei å forklare? Hvilken vei vil du forklare, da? Ja, du. Skal du... Du skal faktisk holde deg på tommen, ja. Og så når du kommer på hovedveien. Den som alle kjører. Det er bra. Et kvarters dagsmass fra derfra, så er det en vei som ikke engang ordføren vet om. Nei. Altså, jeg planlegger... Flytte fra Endal snart, og for å få nye impulser, og utvikle meg videre. Ja, det er et ordtak som heter «Å våge er å miste fotfeste en liten stund, og ikke våge er å miste seg selv». Så det er så kult. Det var veldig fint. Ja, men kjører det litt fint. Ja, det er drittmusikk. Drittmusikk. Flytt deg, ta den. Vi hadde ingen som vines. Jeg ser på du også. Hei, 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 hei. Slapp ned litt grann her da. Jeg er lett å slappe av det. Når dere starter. Nå kan du bare invitere. Det er du som ligger på Håkon Magnus, det! Bare kom igjen, bare slapp igjen. Ja, det er på vei til å gjøre, faktisk. Hva mener du har gjort ditt her? Det er viktig at man tør å leve sitt eget liv, ikke sant? Ja, det er vanvittig viktig. Ja, bare, kom! Kom, så kan vi ned på rutebisasjonen og ta den siste pomfrin. Du får dra ditt, du, Vida. Hva er det å si for noe? Skal du... Jan, hva er det? Skal du være her? Vida, jeg er ferdig med det livet ned på rutebisasjonen. Det er for barnslig for meg, rett og slett. Er det for barnslig for deg, nå? Så du skal henge ut med Bærums-Blærums folk? It's the final countdown, Vida. Da vil jeg bare si deg to ting. Ikke glem hvem du er, og hvem du kårer. Ta en liten ting til. Judas! Blir han leise, eller han kameraten min? Vida er ikke akkurat kameraten min. Han tør ikke å leve sitt eget liv. Så jeg har en slags støttekontakt på han, kan du si. It's the final countdown. Bitte katt da! Ikke mer! Flytter jeg til denne kommunen! Gitt ikke bo av denne kommunen! From down in the valley Mister... Altså, han fødte krepsens tegn, ikke sant? Jeg hadde en lærer på skolen som var født i krepsens tegn. Ja. Det funker ikke det. Ja, for det blir så vanvittig. Hei, hei kjæresten! Ja. Har du kommet da? Du må hilse på Jan Tore. Han er her fra Arendal. Jan Tore Kvalsvik, og da? Hei, Erik. Hyggelig. Hvor er det mye å fikk ut for deg? Åh, helt stikker. Her er Europe-kassetten du glemte. Vet du forresten mange bærensfolk jeg skal til for å skue en løyspære da? Det er ingen som vet det, vet du, for det klarer ikke det selv. Du må leie noen håndverker, elektriker kanskje, eller en som er... Sitte der og spise pomfri nå igjen. Må jeg snart begynne å spise litt salat.
Salat! Salat! Jeg har faktisk ikke hjertet til å spise kaninmat. Ha det! Ha det, Maja. Du, Vidar. De bærumsjentene, de kan bare gå og legge seg, du. Det er helt sikkert. De kan legge seg. Du, la oss gå ned på hånden og se på noen bærumsfans har legget til her, du. Jeg har faktisk ikke tid til det. Ja, fordi de bruker så vanvittig lang tid, vet du. En dag per båt, liksom. Du er gamle mennene, du, når de er ferdig med å legge til. Ja, gang. La oss gå ned, du. Ja, du. Pass på denne for meg, hvis den ser du snill. Oi, kom igjen til å være på venstre. Oi, da, da, da.